I denne videoen skal vi se litt på divisjon med flersiffrede tall. Her ser vi at tallet vi skal dele på består av to siffre, 13. Og måten å løse disse oppgavene på er egentlig helt lik som dette stykket, for eksempel, som vi har jobbet med tidligere. Der vi deler på et tall med ett siffre. Det vi må kunne litt om her er tregangen i denne oppgaven her. Og det betyr at vi må jobbe med 13 ganger her. La oss se litt på hvordan vi gjør det. Vi begynner med 100-plassen her. 300 er delt på 13. Det går ikke, det blir 0. Da går vi direkte på 10-en også. 31. 31 tiere delt på 13. Da må vi tenke 13 ganger igjen. Og den har vi... Da vi noterer oss kjapt her, 13, 2 ganger 13 er 26, og 13 til er 39, 52, 65. Dette her tok jeg i hodet nå, men det kan du selvfølgelig gjøre på en annen måte. Her er i hvert fall stykket. 31 delt på 13. Har vi noen som blir i nærheten av 31? 1 ganger 13 er 13, 2 ganger 13 er 26, og 3 ganger 13 er 39. 39 blir for mye, så det blir 26, som er det nærmeste. Altså 2. Der. 2 ganger 13, 2 ganger 13 er 26 i kontrollregningen vår. Vi tar et minusstykke. 31 hadde vi. Vi har brukt 26. 31 minus 26 er 5. Og så tar vi ned enene og får 55. 55 delt på 13. Så ser vi 13-gangen vår her. Der har vi 52 er det nærmeste vi kommer. Det er 4. 4 ganger 13 er 52. 55 minus 52 er 52. 3. Og da er vi ferdig og kan skrive at vi har 3 til overs. Fast 3. Sånn. Vi må altså kunne, vi må jobbe med 13 gangen i dette stykket. Og sånn blir det med flersiffrede tall. Og da er det ikke meningen at du skal kunne 13 ganger utenatt, så da må du kanskje notere det ned, eller regne på en eller annen måte på papiret. Hvis ikke du kan ta det i hodet. Uansett så bør du øve på dette her. Lykke til!